Hej tid, så var det atter her ved en parste av Gjerstamal. En affær. Verster det Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmar Paul Færø. Og Gjerstamal, det mest jo til at vi tar som det som ligger okken av Gjersta, og i det, og i løtene. Så Paul, hva ligger det i Gjersta nå? Jo, jeg er her og i Lukas 2, ja. Ja. Her finner vi flere mennesker som har et godt hjertemål, eller har et hjertemål som de får oppfylt. Ja. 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 Men til løkene vi tog i hjertemål noen at det er motsagt, altså. Tog at det 16, det sier han som hever etter hjertemålet at hon var givet til lyfte, at han skulle suttje din salva i han. Ja. Og han døg. Og det var han selv var. Simeon, skjønner du? Og vi leser om det her i Lukas 2, og kanskje jeg skal lese det. Og så la jeg at vi kunne fylte jeg vitt og gjøre litt sintere. Ja. Det bare om hirene som kom av marsjene, da Jesus var føtter og tørre suttjene. Og så da Jesus var båren fram, og det var gjort vi igjen etter lovene til 8. dagen. Ja. Og så han stender her og i var 25, og i Jerusalem var ta med over og i Simeon. Hese med over var rettviser og etter i skuld. Han vant i trost og streds, og hele i anten var iver hon. Hon var åpenbære av hele anten, at han skulle ikke suttje degen, for han hei seg i en salva i herrens. Han kom nå drivende av anten inn i tempelet, og ta i foreldrene bør og battene Jesus inn og gjøre vi han, som sier vær etter lovene, tog han i favn, prysa i gode, lova i gode og sier, Herre, nu leter du tjänare tøyen for hian i frie, som du har sagt. Tog ei mun jeg var sæfreds og tøyna, som du har gjort for eion, som du har gjort til for eion allra tjaua. Jaus til å løse opphøytningarna og Israel falskje tøyna dård. Fægir og maur hansara, undravst av at jeg har sagt vi har om han. Simeon sikna i teg, og sier vi Mario, maur hansara, hesen setter mongon i Israel til fall og opprørsning, og til tekjen og i verur motsagt, ja, øysen til en eknosval skal svørfære jøknon, for at åpenbæra skal at mong gjørst og hoksa. Ja. Så dette var motsagt. Det stendte ikke at det var motsagt. Altså, som om det ikke noe. Det var motsagt. Tog han så jeg løyve, han jo god i næve, ja. Som var fattor og mann og løyve, som onker sier, da. Og det så på en måte, Giver meg nekva hoksom. Jeg minnes seg jo i erfør og i satanastna, og da hoksa jeg ikke om til at det var noen tjeneste som så, men jeg ville gjerne vite mennesker, og jeg ber godt om til at han måtte ikke lete meg få mer sport, eller få mer medgångt enn i talte, ja. Ja. Og det så ikke av det også så at det blir alltid til at minna goda lyften, ja, som Daniel gjør det. Det han var utleggt, han mitt han var at nu var tøyen kommet at jeg får at vi har løst ur Babel, ja. At han har fjersvar, ja. Ja. Og jeg minnes da jeg sier dette ved Herren, at du måste ikke lette meg komme ut ur neka, som gjør at jeg med seg møte, og at jeg hadde jo på at jeg ikke orsker, ikke tog at du ikke kan. Og jeg kan godt si at jeg var omgang tøyner helt til for gjølter så
så mycket att ämnar jag få mig att göras. Akkurat. Det var av och till alltså, men det var Mera och kanske och nej för sig själva när människor gör det det var med någon annan. Ja. Det vill då lyckas som tacknas time och som helt det samma. Och det som mängd det löv akkurat som kan få och att göra det som är ja som gör också själva helt. Ja. Ja. Tar vi det med många som lyckas som ett chocken till. Det som det själva är, ja. Och det har vi också upplevt att stanna ta ju andra säga att det hade det vara så gåan eller också det. Det är kött till att man säger det som är skövt alltså. För jag får försvära sig. Akkurat, ja. Men vi tar inte till att försvära och det är en person som bor i åkken som är akkurat lov. Och det är Kristus och jag, välordaren. Och han kom här och bygg på att det stämde i Jakobsbrevet kapitel 8, vers 18. Att efter vilja söjnen sedan födde han åkken vid sannlagsår. Så vi skulle vara fromgrav och skapning hans här. Ja. Så det är inte småvis åra det och vi tar så skriva bröven. Lukas som stannade nej för att finna år som däckar det som tar vill jag säga att det är så gott. Ja. Det kommer till åkken som har det här till. No? Som jag tror är Jesus. Ja. Det är kraftfullt år. Ja. Det här. Och det här frasöken om Symjan, hon hever alltid varit hottagant. Ja. Og Anna kommer så sett inn i bøyla, det er Anna Fanrøs støtter. Ja. Tvei ekkelig hottagande mennesker som det er helt visst. Men det som ikke vil lønt om alle vi, som mannen, eisen til at i Jerusalem var det med at Symjan, det som var rettviser og øtterskot. Og så til at hele anden var i vrånene. Og så kom han driven av anden inn i tempelet, ja. Og at her er jo faktisk noe som høyre til nødje tøyene til. Ja, nødje satt man da. Så nødje satt man da til, ja. Men det her tøyen tar og Jesus være føtter, og tar han her og gjør det og fram til krossen. Ja. Det er en sånn ivelapp og i midtelen det gamle og til nødje. Ja, sånn. Så han hever mest, ja, men sjåvand, andre var jo virksomme i profeten og i gamle testamentet, ja. Men de hade lite inte mest till hela andan. Nej. Ta i flera hundra år. Ja, han säger så till i första kapitlet i evangelien, nej och sannolikt när kom vi Jesus Kristus. Ja. Men loven var given vid Moses. Ja. Men nej och sannolikt när kom vi Jesus Kristus. Ja, nettopp, ja. Så han är också inne i att det samma. Ja. Ja. Ösn detta som jag också om det här var två alltså. Det var Simeon och Anna Fannerstedt. Ja. Två vittner. Ja. Om vad anden säger vid dig. Om Jesus. Ja. Och vad var hitt i också om att Anna förut att det var två vittner. Ja. Då finner man också ofta att det är två som vittnar. Och i huxa om att andra men jag glömde det akkurat nu så det kommer nog att så. Ja. Det är det. Men det störst hetta vittnesbörd som människa. Då det har inte kallat vittnesbörd okkara. Det är vittnesbörd Guds. Säger Johannes och så i någon första brev i 5:e kapitlet. Att vittnesbörd Guds är det att vi trycker. Ja. Vi trycker vittnesbörd Guds om sonen Jesus Kristus. Och han sa värska Golgata. Han sa upprörst. Och tar han för namnet Kristus. Tar han till det märker att vara upprisen. Kristus. En upprisen. Ja. Det är helt en standard. Han dög och i likam så innan så i halt någon var livande i andan. Ja. Men det ja.
Ikke smavis han fikk skafte med han jeg sier så stått og tog han var. Og i det han om et eller annet. Han får då vittna för Anton som var väl alltid det ständer här att han vittnar ju alltså Noah vittnar ju. Vi så inne tog ja. Och till ösnö att näg omstrött även. Ja människans tankar alltså. Vi må kan inte glömma att han naturliga människor chat här och som är och Anjo. Det täcker svett som andra går så tid. Alltså löve börjar vi att vara fattra nutjon. Nicodemus är en etlig mävren som kom till Jesu natt och Johannes troj. Och hur han kommer natt jag till för jag inte se om jag har snäck om det. Men åtte säkert alltså det som drev han är att här var en mävor som inte var som hin. Akkurat. Det kan det vara en jo. Och frier en natt han vet av allt som har vakt akra nät och ett vakt någon tulja matne. Han kan vara färdig så säger han. Ta jag vakna efter och fick inte sova man var ju inte. Nej. Och han kom till Jesus och han säger vet att du är en lärare kom från god. Du inte kan göra det i tecken som du gör. Och han går till vägen och hur kommer att detta tecken som var motsagt och det han har snäck på morgonen. Och så säger Jesus på ena vägen, det var ju som du slärde upp, så kan du kanske läsa det som ständer här. Ja. Så säger Jesus på ena vägen att vi är rönsfattra något. Ja. Han säger här att han Nicodemus säger vi att så kan jag vara fötter till han är gammal man är för att kunna färd in i lov motioner och vara fötter. Jesus svarar Sannelig sier til her, ver ein ikkje føtter av vattnet og anta, kan han ikkje komme, jeg begynner å lese langt nyrre. Nicodemus sier at her vi han, så stender Jesus svarer i honom, sannelig sier til her, ver ein ikkje føtter av nudjon, kan han ikkje sutja rydgjegos. Så det Nicodemus sier vi han, hvordan kan jeg være føtter til han er gammal, men han er for å kunne fære inn i lov motioner og være føtter. Og så svarer Jesus, Sannelig sier til her, være han ikke føtter av vattnet og anda, kan han ikke komme inn og i rydgjegods, til å i føtter av halten noen halt, og til å i føtter av anda noen anda. Ja. Så her sier han det øyla klart og tydelig. Ja. Og vi sier så øyla ofte at Jesus tåser vi mennesker, at det gonger ofte en løte og og det han tåser om, til dømes kvinnan vid Sikarsbrunn. Ta Jesus spyr henne gjøre seg noe vatten å drekke. Og han først spyr han hvordan det blir til han som gjøte og som med ta seg vi en samverska kvinna. Ja. Og Jesus sier vi henne så at hei du kjent gavgods og visste du hver han som sier vitte gjør meg å drekke, så hei du bi han. Og han hei givet her livande vattna. Og her fer så at her prater jo gang til middelen til hver, og Jesus sjølvande vet akkurat hva han taler om. Ja. Og han jo, han vet jo alt. Han har sett seg her for at hun skal komme her og få disse sannleggene. Ja. Men hun helter alle tøyene at vattnet er jo bare vattnet. Vattnet er vattnet. Og at han tåser om det naturlige vattnet, ja. Men han tar seg ikke om det naturlige vattnet. Han tar seg om vattnet, men ikke før en han peker av henne av lov. Finner hun det av, det mener vi, ja. Da har Jesus sagt vi at du har 5 menn, og du har 5 menn, du har nå ikke med av tøyene. Så stekker hun ordentlig, ja. Og finner det av, nå tar seg han om några andra verdier och i människans liv. Ja, nettopp. Än bara det som vi alla är avhängiga av. Till dömes vatten här och ja. Vi tar allt bruk för just ner. Ja. Men vi tar så sannoliga upp att de mera bruk för det. Till livande vatten som är hela ande som Jesus lägger in i oss. Och jag minns en norsk predikant var där. Han var så stottlig typ. Så säger han vi Kalle Hotnabö som vi blir se via han. Han spyr Kalle vad han gör. Jo, han är rörläggare, säger han. Ja, säger han.
så är det helt samma arbete som Jesus. Ja. Kallar sig bara Jesus, alltså han var timp med. Ja, men han lägger eisen vattnet, säger han. Så. Ja, det var det vattnet. Ja, han lägger. Ja, så. Ja. Det är det. Här är det att Johannesen. Ja. Jag läser en för om och ta hej så det själv att det är Johannes som nämner det som Jesus gjorde för att teach. Akkurat. Han brukar ta uttryck akkurat. Ja. Och Johannes är självsamor så han säger inte hette vittnes hette lärarsvaren som vittnar till han säger han bara om sig själv heter han alltså kvar lärarsvaren alltså lärarsvaren säger Jesus han vittnar. Och det var så han men det var så inte annor Ja. och så säger han att en 5 fer att lärarsvaren som Jesus älskar. Ja. Jag kvar var det. Han säger det om sig själv. Akkurat, ja. Och alltså här blir vi bara en person som Jesus älskar. Så Ja. Toi Jesus säger själv i bönen så han säger så be färden om att om han är 8 vid färden så skulle vi vara 8. Vi ser och så tänker han och jag tror säger att det skulle 8 vid 8. Sedan om ser färden så har man ska trycka att du har sänt mig. Sedan vi färden. Och här är åter en person. Det går kunde vi vara 8 vi han det är bara höll antal. Ja, det är bara. Det är året av livande som är Kristus. Ja. Som är ante. Så som binder oss till. Det är anten alltså. Nettopp, ja. Så ja. Det är faktiskt det avgörande. Ja. Det är han säger ju här i Rombrand att han som inte är anta hans har det sjön till eller anta Kristus har det sjön till. Så det häver så helt av medaljesran tutning och det är det som Jesus alla tyna tar sig om. Ja. För jag för han nämner rujgods ta visar han faktiskt till hela anda. Ja. Det är det som man tar sig om. Och det är det som ger monen och i det eisne. Det var det inte 4 hela andan. Så var det bara år mot år kan man säga. Men anden är liv och är kraft. Ja. Och hela anden är det han som ger till att människa liv brötast. Ja. Fullkomliga eisne, ja. Och gosse det så är för kvann enkelt. Det är så öjla imest, men hela anden är det han som ger monen och i ödlorna. Utan hela anden så var det här året bara tömt. Ja. Men tar man det bara och man tror det är Jesus. Ja. Och man upplever det här att det är något som verkliga blivit ett lov, va? Så händer det här att varst ikke kvar og at det kommer fra. Sånn. Men det grunden det er noe hos meg om, og som jeg gav med over, så kom det av Guds anta. Det er han som livande gjør det med vid årene. Sånn. Ja. Og det er det som har alle tøytningen at være livande gjør det i årene, vite at man er godsbad med trykk av Jesus. Sånn. Och det har vi som en kan också glätt mig om hur så gott det är att vara hans rabatt. Ja. Nu alltså vi där live vi att i månaden Chakenbaum och så vidare har möttes nere. Ja. Och att ha haft tillfälligt så vi där helne till möter och söndagsskola för att från helt Lutland va. Men jag minns väl hvordan er vi må inn og forstande, rundt jeg fylltja tanken og det som ble tala. Ja. Og det gav meg ikke lov i seg selv. Nei. Men hiven er og medelig takksamer for til livande år som allikevel ble pratet inn og imot innere mennesker. Så settene kom til meg til hjelpere, men så langt som er rundt vi må inn og forstande å fylltja tanken og tankegångene, så kom det faktisk ikke inn i hjertet. Det ble bare verand i høtten. Men ja, på en måte akkurat som vi som mennesker som vil lese om berg, kvinner, sikkerhetsbron og andre mennesker eisene, så kom
Så var Jesus bara knappligen här, mitt och i munnen gerandsteg, mitt, man kan säga, av vännen, allus vännen. Og brukte til eiste som i heie finnes som bad. Det er helt visser, ja. Ja, men jeg minnes da at og i avvitt av Aron, hvordan løsalt har vi at Jesus åtte med, og Jesus sier jo selv at vi lærer seg noen der, vil du fåre mamma og jeg kommer til Jesus ved bøtten, så sier han. Möjligen det var småböt, det var det inte, men det är inte äntligen sagt. Ja? Jo, det är småböten, säger han. Men ta i så mamma, ta kvalitet, la mig i 18 midnatt, vet jag, vi är en föringar där, Ottmar är. Sport igen av spårningen, som man angår det sportfyrt. Hon är sportfyrt, tror jag, Jesus, så det störde vi då. Nu sport ju om vi var frälster. Och det visste jag inte, alltså, vad det var. Nej. Så, och då säger hon till att frälster, jag alltid hon vakt i Irak, och hur länge vi har kommit bors ur avvitt och arron. Tog det avräkva med att få att han spårade inte. Det visste jag inte. Men det visste jag, tror jag, Jesus. Men så var hon så voice antalliga att hon men gav tid så hon till att titt personligen tacka Jesus för att han var dig för tyck. Och det var just bä och Ottmar med 12 och tror jag mitt nog och han var nog kvar. Så var det pura klart. Ja. Beina vi. Ja. Och han första vid bara vittna för om det. Det var pappa som var för en sång, och vi var inne i kammaren, och vi var bara en sång, svå i samma kammare, ja. Och fortalte hon detta, och jag såg inte en firma, hur han lustig och glädje, och det är en väldigt en tydning för oss. Det han var så inte kommit till personligt att trycka Jesus för och innanför Grönland, det tar skipet som han var vid, det fick maskinskea, och det var så mycket allvarligt att han måste slöpas hem. Och han får som både i vann och en skånarst, stora skånarst ur varje, och här kom han till sig för en man som heter Joshua Paulsen, som var maskinmästare här ombord. Så han syrker för tar vi komma in och det här, att nu vet vi det inte, att han och vi antar synen för människor att åpenbära hur sig allt fyrhälls. Vi antar, no? Och det svarte vi Simeon. Ja. Att han kände hos antan. Bäg till det att se någon kvar han var. Och så kom han drivande och höll antan i templet. Och så lovade han god till vi antan här. Vi fick honom som anten. Fäste bygg vi i honom. Eller hej fäste bygg vi i honom. Till han tror. Ja, og var det ikke at det her, hvis det ikke var fire hele andan som var drivkraften til honom, så har han ikke kjent hentan som var giten av hele andan. Nei, nettopp, ja. Her at det dømme om hvordan det er grønligt og i versk andan sier, og i løyven som mennesker. Ja. Og tog andan av personer, til personer en god til hele andan. Ja. Och annars säger det inte bara till tjocken att som Sankre säger fotlavis och tog i lojt jag en herra krossfestan. Fotlavis och Jesus vann med ta i krossen bär han. Det var inte Jesus som bär krossen. Men krossen bär Jesus. Ja. Ta i krossen bär han. Ta var han offra. Och ta var god nökter vi te och med. Tog han in höjla i döje för det vannhöjla. För det synd. Ja, jeg må si at så stod vi er så, eller hodtidsen av oss nere, og jeg nevnte en sending nå ikke jeg, men det her månen og herren vidtjer folksøyt av sine fjallet. Ja. Og så tar han vidtjer folksøyt, tar Jesus for føtter, og alt det her. Ja. Det er en øyelig måneder. Ja. Man kan si at det som føttes bort ur tog, og han vidtjer folksøyt av sine fjallet, det var steintalver.
og man spærer at her steintalver, det er så øyla tungt, det er så øyla harsht, og det var akkurat det som det ombåa, det var det tunga og det herra, det var krøvene til det naturliga menneska, som ongan møvleika heie til at live opp til de krøvene. Og så ble det så tungt og harsht, og det fyllde bann vi. Ja. Det fyllde bann vi, altså var det krøvene ikke oppfyllt, var det bøyne bråten, ja, så fyllde bann vi, og da man skulle live opp til bøyne 4 få av sikningsene. Og det er stil. Det er helt einfaldig stil. Men så kommer Herren og vidja folk som Zacharias sier her, og i Lukas 8, at Herren hever vidja folk og frya til ut. Ja. Og hva er det så han frya det ut fra? Ja. Jo, han fryer folk ut fra banne lovaren. Ja. Så i bannen som fyllde vi i så brottene lovene. Ja. Og her var alt som ein seg. Ja. Her var ingen undantidgen. Ikke en gang høysprestene som kom inn og offret enn fra året for alt folk og for seg selv. Ja. Det var eisende setter, ja. Det lå eisende under som bannen. Men ta så Jesus kommer, ja. Ta sier Zacharias om at det er ikke åren. Han Jesus er i måløyv enda ta og Zacharias profeterer etter at Herren hever vidja folk og løst ut. Ja. Og han er utløsingen, da vi vil løst ut som i Guds fætan og tilvita, man kan si det på samme måte, lengst han hent, og som kommer til okkom, og okkara tilvitan, og rensar okkara samviske, og til løte vi tenker mot det, som du sier, mamma sier, vi tenker på at etter er bare at de takkar fyrir til, at de takkar det til deg personlig, egentlig, ja. Og det er det som så gjør månen, det himmelska nøye evangeliet, det ljøver fra himmelen av, og det ble vi aljoa, det ble vi aljoa, og det er spørninger om at komme og samle og at vi til. Vi kan ta hese sendingene som dømme. Hun var sendt ut om, så å si, alt forrige land. Ja. Men det er bare de som hittar etter henne, og lust etter henne, som får vi, hva det er. Alt linjer var mulig, kan jeg men på en måte kan man si at det fer bare fram vi. Ja, og så løs fer, dette himmelska kattelig, og himmelska glede, ljøve, det fer fram vi mennesker som ikke tar mot det, ja. Altså, ungen er setter utenfor, ja. Dette her ljøve til at akkurat som solen, tar han skuiner, altså, det er en saltkjens det, altså, vi skulle ha krekke oss 4 solene, for jeg slipper undan den, ja. Ett av avvitenhet kan man säga är inte för något dom och funnit det av solen skuiner. Ja. Det var hända ner Anna detta Fanuel. Det ständer hon räcker att komma. Hon är livet tjej och är vid mannens och innan för att hon var match. Och var nog anka om 4 fors att komma. Hon var inte ur templen hon. Men tante gode vi først på natt og det. Hon kom til i samme stund og lova i gode, og hon tog seg om han vi alt som vart av endeløsning i Jerusalems. Det er halt kvar sin mat og hon og Simeon av seg etter, men det ser man om han, ja. Så hon tante og i bøn og fast og natt og det. Og hon er her om samme stund, og hon tar seg om han, altså Jesus, vi alt som vant av endeløsning Jerusalem. Det var så at hon har gjort et 4-røykende arbeid, sier det. Så heter bara 8 det att han fötter då. Vi visste det efter lovene vid det. Ja. Här ständer ju att han att nu har fullfört allt efter lov här alltså. Så får det det. Ja. Så att tryckva är inte till samma som han nu han fötter nu tryck vi.
Men att tryckva tog i lyfte som god gav att han skulle vara fötter. Ja. Och hon tante honom. Och i början först då, alltså något åt det. Ja. Jag tar inte på en mån nu, Ja. det känns nog fram till man pratar så. Ja. Jag tar inte en mån i mitten Heseberger. Ja. Och i tar tosse. Ja. Att Simeon, han tossar vid Teiberg. Ja. Han tossar vid föräldrarna till Jesus. Ja. Ja. Men Anna, det är inte snack om att hon kunde komma till här. Ja. Ja. Här var ett profet en annan att hon var äckla gammel i livet och hon var inte ur templen. Hon kom till i somstund, men hon vände sig inte till dig. Nej. Men hon får lova gode. Ja. Og så færna tåsa vi all hinne om det her. Ja, nettopp. Ja. Altså, og til atter anden her som åpenberer henne etter. Hun tåsa og bare slett ikke vi foreldrene. Det har du gått så skrivende om det. Nei, det gjør det ikke. Men her fytlingen av anden hon gjør at hun kan slette være ved å tåse om det. Men då, samtidigt som vi nu sitter och läser det här och höjder sig av vissbordarna och det är inte steg i ratten om låren av döven bara ett vittne väl. Nej. Nej. Att det skulle vara minst 2, ja. Ja. Och vi är helt av så verkar sagt att hvordan loven och sig själv blir uppfyllt. Ta ju vidare kom tryckva Jesus att han hatt att vi har tryckva Jesus så blir det som Jesus gör det under loven är fyra och uppfyllt av vi tryckva han. Ja. Ja. Och hatt den här underfått oja sån här ösne för i åkken ut i dagliga löven om ta ju vid uppleva vittnen i allt som är runt om oss. Akkurat, ja. Ja. Du är så inte här i Johannes 8. Ja. Och här säger Jesus vi jötarna att Jesus talar att till där säger ljus hemsens, han fyllt med ska inte gänga myskre men ha ljus lysens. Ta så att du förser vi han. 2 vittnar om till själva. Ja. Vittnesbord tog är inte sanner. Nettopp. Jesus svarar till honom om så är vittne om själva är vittnesbord mot sanner. Ja. Tu jeg veit hver han er kommet og hver er færre, men tid vet ikke hver han er kommet og hver er færre. Tid dømer til holdt noen, dømer ångan. Og om jeg så dømer dømer om retter, tu er ikke ensamadler. Akkurat, ja. Nei, hvem er færen som sender meg? Tu i lovtikkere, jeg sier altså lovtikkere, tu i lovtikkere er jo eisen skriva, at det som 2 menn vittnar stender som sannleik. Og så sier han her, det er øyelig sant det her. Her vittner nå om meg självan och fären som sände mig vittnar om mig. Ja. Att det är sant alltså. Ja. Så alltså Gud han har ju givet lovna. Ja. Och ta och så allt frälsesverk är fullkörst och vi har tryckva komma in och i alla sig glädje utan faktiskt utan lovna. Så är det allikevel inte utan Tøy som du nevnte i Janne her, at vi trykk hva gjør det, vi får lot og tøy som Jesus har gjort for okkene. Men Gud, han tok ikke bare en avgjør og sier, nei, nå sitter jeg bare med fingre vi sinta. Men han lät Jesus oppfylla lovene. Det är också tog jag anten vittnar vi okkar anten, att vi är badgods. Ja. Så här kommer det så. Att det 2 vittnen här. Ja. Anten vittnar vi antar. Det antar akkurat vi är badgods. Ja. Och tar så kommer ut i uppenbarelsen så ständer ju Hinneberg vittnen. Ja, nettopp, ja. Det vi så främre i samma kapitel. Så är det några vittner till stigar. Ja. Här som hirande var då. Ja. Ta ju Angelen kom här och ta ständer Øysene det derfesting eller tøyarfesting først i Lukas 2. Om hesa tøyene gikk ut på fra Augustus Kaisara at alle høymene skulle skrivas i mantel. Hentan første innskrivingen var med en Kvervinus, var landshavdinge i Skyrland. Ta for ødelig at leta seg skriva hver i sin egna boi, Øysene Josef, Hør Galatia,
ur boin og Nazaret til Judea, til boi David som var til Betlehem, tog han vær av huset og at Davids. Jeg lette seg skriva sammen ved Marie, trolo av søgne som var ved bad. Og medan til noen verre her kom togjen, da han skulle til øye. Og så at hun sånn, så inn henne frombarna og svarte han og lei han i kropp og tog ikke være omfyrt tøymel og gist i husen. Og så her alle øyvårene krirer, og jeg lau ut i marsjen og helt og nattarvakt i vi fylke søgnen. Og nå stod angel herrens fire tøymel, og dørt herrens lyster undan omtøyr, ta vi over til ekvelige ratter. Men angelen sier vi tøyr, øttest ikke. Jeg kunne gjøre til en større glede, og vi skal være for alt falske. Tikkon i det frelsare fatter. Herren og i Davids steg, og hetta skulle tid heva til tekjen. Så at det her det og tekjen. Ja. Som vittnar vi, ja. Tid skulle finna bad, svøypa littjande i kropp. Og i samme stund var til ankelen og staurer himmelsker heskai, og lova i god til å sige, dårlig være god til å hattene, og frira i hjørne, og i menneskene gav vår touch. Og så tar jeg anklene var ferne fra dem opp til himmels, satte hirane kvar vi annan. Lät jag ta färra til Betlehem og suttja hetta og giver hent, og som Herren hever kunngjørst og. Så her øyne vittner til stier. Ja. Og i samband med dette her, så er det nevnt tekjen. Og jeg vet ikke hva vi vet, og i dag til lov vi lett jo i tekjen, altså, sjalver, altså. Tekjen om. Ja, det er sikkert imes hva vi lett jo ut av, men vi takker imes ting som tekjen. Ja. Det er, jeg har opplevd omstøver hver og jeg vet at det her er et tekjen på at god er ui nøkron, altså et eller annet som. Jeg nevnte jo kjent ikke før hver vi så i stovene tjåken og funnet det av vi trutcher Stiv og pastor Rashi og jeg var kopplet sammen. Ja. Altså, det tar vi virkelig som et tekjen. Ja. Altså, vi kom helt ur førsten her av sånne. Og på grunn av det, pastor Rashi ur Nepal og Stiv, han kom ur London. Bokstavlig ta, han er ur London og akkurat ta veien, så starter i London, og er i fargen. Ja. Og så viser Herren og noe, han har lett og trutja sammen, og da vi vet av hver nøren, til et versk i Nepal, som har vært så øyelig stankt, altså. Det er ikke så øyelig nekv Asien, at en normal satt fast her. Han var hjemme og vidtja, jeg settene, Trond, Mishkan Etler til et navn. Og her sier vi, det står ikke, og Suttjaberg, så Herren har lagt et misjonsverk fram, som vi alltså vi vet inte vid hver nøyre, men alle trutcher kopplar ut på en merslambatt. Det var et øyla kraftig tekje for meg. Og jeg har opplevd en omstøver hver og Massia hette tekje. Altså. Hette tekje fra her annan. Og ja. Ja. Det jeg hadde ikke kommet inn og annet av hvis det som så løsne, men Nei, men vi kan se, så var dette et sannførende tekjen, og livende tekjen. Ja. Jo, jeg kan nevne noe som vi opplevde som tekjen. Jeg vet ikke hva jeg nevnte her før, men det var ut i tøyene i 90-tallet, da vi bor i Skåpen. Og vi bare visste at tøyen til åkken her, som fyrstup her i Skåpen, her i Britannia, at hun var færren, men vi visste ikke hva herren her for fremme for åkken. Og vi leita, jeg minns at jeg prøver å søke en 2 arbeid i Danmark, da vi var så pura leiser i fargen. Og nei, her var nei fra Bavon 2 mån. Og i stedet for nye ved en depresjon, så tok det veldig som at dette her er en hår som har en stønker. Altså, Gud vil ikke hette det. Og jeg søkte noen arbeider i havn, og dette var i kreppetøyene hver og folk flyttet for arbeidsløs av landet. Og jeg vet ikke, 2-3 nei kom her. Og så sagt jeg der av sjømannsskolen. Og langt dagen etter så ringte stjåren til meg. Og jeg visste bare innan øymer, dette er vært det. Dette er vært det. Og det gikk at det nok for ideer, så
så har jeg faktisk finnet arbeid, ja. Ja. Og den samme dagen ringer så en kona ur havn, og sier vi okkon at, sier vi lov at jeg har hørt at de kommer til havnar, og vi har jo selv husen i Arjun. Ja. Vi fra 9 år, kom de ikke bygg for husen til okkon. Det var så mye gøte som vi var ferdig fra. Okay. Og jo, det ble så til. Så nå var 2 ting kommet ordentlig og på plass her, ja. Men Løyve måtte eisen få et arbeid, ja. Så hun ringer til en tannlakna, en kvinne som hun har arbeidet til for nekvånaren siden, og sier vi henne, navnet henne, sier vi henne at har du ikke et arbeid til meg? Ja. Det ble takken henne enda. Så sier han, hei, du her? Ja, jeg ble bare så klakk. Jeg har et arbeid til den, det har 2 som på halva til sagt opp. Ja. Så jeg har et arbeid til den. Ja. Og alle disse tingene, hver man først har jøknet til horene var stangt der, nå knappler for alle horer opp. Ja. Og vi kjente sannelig at det var gått slasla hvis du kom atter til havner og kom inn til arbeid, som vi så kom jo, som vi da var på imska måter stand, og i en eisen stadvekka. Ja. Så ja, Herren, han leier okken vi tekner noen eisene, det gjør han. Men jeg tror det viktigste for okken at vi alle tiden lyder av han. Ja. Ikke fra nier, altså, det ble kjett av det ta, og akkurat ikke som vi hadde råkna vi, ja. Nei, så jo, det er sannelig, ja. Men det du husker om hvordan det avvirker i hirene, ja. Ja. Og hvordan det skumt for at vite om det som du har sagt. Ja. Det er veldig, ja. Man trodde nok at det var enklere som søtta. og det som alltid så spennende, vi tog som godkjør, det som god altså. Ja. Han var lite på at hjelpes det spaten, ja. Og det vakte slika omtran i himlen og anklane kom på av det, at han var fattig i fjøs, finna baten, ja. Og hirane tar skumta seg her, stendet her, at hirane får så av steater, nei, ikke av steater, men tar til fører, jeg leste teatret, ja. Og tar så, ja, anklane, jeg leser til om anklane her, ja. Og så stendet jeg var ikke lest det, var skjøntan. Ja, nettopp. Så anklene var færne fra at de opp til himmels, så at hirane kvar vi annan. Lät jeg okkom til å fære til Betlehem, og suttja hette i hent hever, og som Herren hever kunngjørst okkom. Så skumt av der så det kom og funnet bæg Marie og Josef og Batne, som la i kroppene. Ta etter sjå til satte tar fra tog som tala vær til torr om hetta Batne. Og alt som hørte til, undravs av til, og i tar man sagt av hiren. Men Maria leiser øtles i år og i minne og grunnt av til hjertet så inn. Og hiren fører så av sted at det prysende og lovende gode, for alt det og i tar hadde hørst og se, så det som tar man var sagt. Så og så kommer det til som vi har haft fram i åren, at tar jo i så 8 dager var det gyngt ned, og han skulle være omskåren. Vi har navn hans var kallet Jesus, som det var kallet av anklon, og han var gyten og i mauerløy. Altså, det som fyrr, som bare den helt være øyelig spennende søver, og hodtakende at folk sånn. Det det blivet av vereløy, altså, og i munnen hova. Og har skapt en omtran som ankan til fyrr. Og jeg har spurt meg selv, altså, hva er det du ikke her omtran innan fyrr som du har nå? Hva spør jeg til at alt det som av god har en så utrolig hodtakende tilvære og tiltøyne. Det en tilvære av livet og i hodtekne av god. Ja. Og hva tog han så hodtekne av mer? Det lever øyne nekva sige. Men hva han så hodtekne av tær og mer? Og som kjær og lustar.
Så han gav sin egna son i dejan för det och med. Och det kan ångkant och fätast. Vi åkara människa vite det som god måtte göra fyra är fredssak. Här var ingen chanser utan att göra det som godren Jesu har mig lagt. Ta han är skapt människa och människa levde så frisalt och så kom han och lägga allt. Tog kan åkara vite inte fatta det. Det blir släts tid. Nej, det Guds verk fra början till ända. Ja. Det blir bara så levande för man nu att sitta så om att det Ja. att det som vi gör bara nu, Ja. det är att omboa Guds verk. Ja. Vi är ombudsmän. Vi känner det här vi ombudsfolk om det är omboa ett eller annat produkt, det kan vara bilmärke eller vad det ska vara. Så heter ombudsfolk av stjärnorna som omboa det som gör till dömsända bilderna. Och vi är ombudsfolk herrans i det. Och varje affär vi åkra löve, men eisen vi åkra bådskap. Vi kunne ikke frelsa nægran. Vi kunne ikke ivetala nægran eller manipulera nægran til nægra tankar som vi talte ved øyla gaur, nægra teorier og ideer som annars var nægg brukt i heimen om det. Men bådskapen som vi bæra, han så dara kjenter. Ja, hvis ikke det var en kraft ujon til frelse for det som tar mot honom, så var det fullkomliga steindett. Og vi omboa hetta verset her, Paul. Jeg vet ikke om du husker det. Jo, men du ser øysene Paulus nevna det. Ja. Og i 4 Korinthbrev 12, han sier at om nu Kristus ikke var risen opp fra dem deg. Er det sånn? Ja. Og det her i 4 Korinthbrev 15 og 12 alltid også. Ja. Her er løy. Ja, hva sier han om det? Han malber seg ofte ekvelig størst om bådskapen. Ja. Han sier her at Anna kvart ta eller til hinner, så la oss prætka vid og så la oss komme til trygg, va? Ja. Vi nu prætka om Kristus, at han risen opp fra hinn og deia. Hvordan kunne han nærkere tikkere med til å si at ungen oppreist av deien? Ja. Ungen oppreist av deien, så heller ikke Kristus risen opp, og Kristus ikke risen opp, så prætika akkurat tom. Ja, akkurat. Så trygg tikkere tom vi, og han legger enda at vi kommer til eisen standa som livvittne om god. Vi tar vittna mot god at han reiste opp Kristus, som han ikke hever reist opp, så at de nu ikke ryser opp. Ryser de ikke opp, så heller ikke Kristus risen opp, og Kristus ikke risen opp, så trygg tikkere til åndsje, så det du synden tikkere enn, så fortaptes du eisen til som sånne i Kristus. Du høyre enn den her sterske vittnesbordet. Ja. Om en vereløyka som men hvis han ikke var, så var det mer grunn til at det ikke sint i åkken enn i nøkron øren mennesker. Ja. Og gautekka til at mennesker halda til sint i åkken som i nøkron øren mennesker, det ikke så tungt, altså. Ja. Det sannløyken som ber åkken. Det akkurat det. Jeg kan lese hans på i versen som du nå citerer i her. Det best i hesen løyve vi har sett vann akkurat til Kristus, så meire grunn at tidja sint i okkon enn nøkron øron menneskjon. Men nu Kristus risen opp fra en av deg som fromgraver herra i sånne Ja, men til hersens handløyken, til hersen vereløyken, livande gjørter og i mer og ter, og akkurat som sitter her, som gjør verksøkt. Ja. Ja. Og han börjar så vid ner. Jag huxar om att det här tecknet här. Jag har alltid gått så veck i andra där då säger om att jag har en video falsk för första sina i fjället hvis ni hör boven och steintalvorna. Och så ser han till få till att det finna baden, swipa och ligga i kroppen.
Kanst du uimynda der nega bleitare og i sånn heim, luttlan heita nøyføying? Hette det som vi født inn i okkom. Ja. Og særlig ut av blomstaven som var rundt om badnet ta. Ja. Så, ja, løyve til blett, men til øyelt kraftfullt. Til øyelt kraftfullt. Så sent som i det stod i hukte etter betonggæren som er malet i sommar, at det enda så krita kvitter her, mitt ut ur gæren växa 4-5 grönstrå eller pickalud. Alltså man skulle tro att betonge vann av gräsen men det gör det inte. Hade löve, hade teckna, att lust teckna isna. För trots man lust teckna men hade löve som god och brunaliga lät att det var ju deras tjänster som kom vi höra steintallen. Dejen är här då. Ja. Men løyve, det så blett, det så mjukt, og det som Guds nøye det. Hon så mjuk, hon så full av kærleika og mildleika, og det det som vinner okra gjørst det. Det et størst uttrykk, og jeg har snuttrykk du nevnt nå, nøye Guds, som virkar sannførande inn og i mot løyve. Så nøye Guds åpenbære alle mennesker til frelse og stender tidsfraun 8 og 2:11 an. Og hon, nøyen, vener okken opp at nokta godløse og veradlige gyrnder, de var samlige rattvist og godlige høyven som nå medan vi vanta. Ja, medan vi vanta. Og jeg husker om disse uttrykkene, de var godlige samlige rattvist. Hvordan det at oppleva nøyen og vennja til å leva som god vil ha til å leva? Det gjør han og gjør noen godsmennesker som øyter Til adressen som gode til han skriver til okken innvarses mennesker okkara. Det det som er nevnt godsmennesker og i 17 Timotheusbrev kapittel 3 enden av kapittel. Og vi sier at Kirst barn har mange navn, eller det har de ofta som barn. Ja. Og jeg har ånka stene nekrantøy funnet så underfullt høyte om hetta badne som vi lauser nå om, og i kroppen og i Betlehem. Som om til badne som var født inn og i løyvokkere. Og de høyten i skriften hever om henta skapningen som han nevner han. Ja. At om de er Kristus han nødger skapninger, altså. Det gamla færre, som var så mist og tungt og trist. Tog vi var og 8 godt, og 8 vevn i hessen høyme, ja. Men vi hånden kom vevnen, vi hånden kom friren og gleden, og trykten og sjælen, og så at lesa for en navn til å ber i skriften i brøven, og til underfullt å gjøre det. Og det største prekk vi, og i møyne løyve om at god han som virker og i mer, beie vilje og virke etter sin gode vilje, nettopp til, som jeg sier ved en mann og i fyrre kvalitet, du ikke glad for å være to. Og han får smøylast, og han får gledast. For jeg vet at han kommet trygg av Jesus. Jeg vet at han en brøtte med over. Så jeg sier det. Men jeg sier det tog at jeg som fra badene har tro, og omkatt og nærkrant så gjerne av yngst, men jeg vil ha nærkanden til som i det. Jeg har gått snøye. Til å møte som tar kraften sterk, som helt fra tog, som alt Ja. Og hvis du nemer næka av tog, eller hvis du sier næka som avhøskande for Jesus at sige, så svøyer du i meg. Og hva det som gjør det? Det det innsiklet som gjør i endeløsninger det. Akkurat. Så jeg tror at hele anten okker innsiklet endeløsninger det, altså. Og til okker
pantor om arven som vi i himlen. Och så där till hur så väl fyra vid Ja. Och i alla över. Bäg här och löven och som han säger om godsötan vi förra Timoteus brev att godsötan är nyttelig till allt och har väl efter bäg för löv och det som kommer. Ja. Och här ser det fantastiskt i ötten, inte rasslan eller näka, men till han virringen, han glädje vid öja och i åkara färger, och Jesus Kristi och i hela andan till otroligt alltså, att uppleva. Han ger så ett vers. Han det med, alltså det är och jag vill säga att det är faktiskt gott att samma att gå till lagt det här ner att det stöje som jag nämnde ju Johannes här som han nämnde Korinthbrevet att det är dörskap då. Ja. Tog ju så han säger här i 4 Korinther 8 Ja. om dörskap Guds är vad säger människan. Ja, dörskap Guds är tog lycka det gode. Ja. Det tog lycka det gode vid dörskap prætiknar. Ja. Att frälsa det som tryck var. Ja. Og jeg er så takknemlig for det på Tamadan. Ja. Tog at det viser til at det er ikke menneskeversk. Nej. Alt det som blir menneskeversk, det blir så øyelig innviklet. Ja, øyelig innviklet. Ja. Ja. Og blir så øyelig oppblåst og størst i seg sjølvene. Men det er øyelig enkelt. Så enkelt. At en og hver kan røyne det. Og en og hver kan sanne det som røyne det. Det er faktisk verleggen. Men daren hever ikke nek gav omtale i Bibelen. Men han sier øynestens at daren skal ikke være vittl. Det kommer til hetta. Det kommer til hetta, ja. Som er høymen en dårskap. Ja. Og jeg må bare prøyse herren og fyrir til at det er en dare for Kristusskuld. Ja. Og det kan øyne og hver gjerast som tror av Jesus. Ja. Ja, man har en sikt noen framvis til at livet honom til dårlig og ære, til det bærer i antan og uttekan gjerast en veruløg. Ja. Da han teker av Kristus og kunnskjer med her, og kvært og te er dyrabarst at oppleva hetta gledjena tja gode om at øya med, at øya til som søgnebød. Altså man frasier seg utrolig nekva av røydjedømme. Du er så røyker som du erst av ötlom som man sier i Jesus brev, og han er sikker nok vi alle antallige sikning i den himmelske Kristus. Og til et veldig røydjedømme at omsidt her i høymen. Og kærlighet Guds er uttalt til å gjøre noe, vi har en andre som giver ned. Og når for å vite øysa av Guds kærlighet til andre mennesker og egne gjørstånd, og derfor har fattast kærløyke, et eller annet lagre tømest, et eller annet gømsland har byst til. Nei. Nei. Det blir ikke til. Det har lykket 1 år her som jeg tenkte ur Apostlesøvne, som kom til nesten her ur vikene. Så da der sitter her trætast om, ja, her i Apostlesøvne 15, vers 6, at heiderne hadde tratt nekv om det, og det var altså om de nøyfrelste skulle heitninga frelst skulle halda lovna. Da reistes Petrus seg vittar, tid menn brøver til vita god lengsjan utvalde med tikkar at la vera at han, vi kvars munne heitningan skulle få høyre år evangeliums og komme til trygg. God, som kjenner gjørstene, gav taimon vittnesbor, ta han gav taimon lyka vel som okkom, heilige andan. Han gjør det ongan mon og okkom og taimon, ta og han, altså god, vi trunne renseie gjørst og tarra. Og det er akkurat det året som her, men nå fikk vi vittnesbord eisne vi her. Det er god, vi trunne renseie gjørst og tarra, og hatta er det samme som er galtande, endan det og det. Gosse, dolkaren du kan kanskje kjenne det, vi trunne av Jesus Kristus, så renser god til gjørst. Kan du begynne bønn vi okker nå, er vi gjøvast? Jeg gav i mye feir, vi takker deg for Jesus løtene sammen. Vi takker deg for de muligheter til skaper her av landet, av her som sted av øysene. Jeg kunne bo at hun nærvær og herre, så alle mennesker vi antar tøyne.
Tog anten senter til at sandføre heim de sint. Og takk for Herre at han gjør til så at han som leter seg sandføre kan ikke annet enn teke mot det her. Tog han som gjør til han vil sandføre om rattvise og Herre rattvise i egen gods. Takk for det her, og takk for at fortjenten dømter. Alt dette her var en tøytversk, Herre, og tog vi trygg, begge tøyene og i avløkene som kommer. Takk for at vi kunne være her i saløtene. Signa Anjo som teker det opp, og signa de som virker her, og signa akkurat bare at de som kommer løst etter tøy, som framme kommer her i saløtene. Og i Jesu navn, amen. Så var heseparten av Gjerstamal Livor. Verster det var Daniel Adol Jakobsen, og gestekjammer Paul Færø. Og som avnevnt så kan du søke at her 4 partene av YouTube-kanalene Tja Iktus. Så etter jeg bare å si, tusen takk for Jesper.